Hei, jeg Daryl fra Kryptonite. I dag vil jeg snakke med dere om en av de beste tjenestene vi tilbyr. Vårt tilbud på anti-tyveribeskyttelse, også kjent som ATPO. Vi startet med dette i 1978, og vårt tilbud på anti-tyveribeskyttelse er et valgfritt tilbud som du må registrere deg for å delta i. Slik fungerer det. Hvis din sykkel eller ditt sportskjøretøy blir stjålet fordi Kryptonite-låsen er åpen eller brutt opp, vil vi betale deg tilbake prisen på din sykkel eller ditt sportskjøretøy, unntatt avgifter og tilbehør, i henhold til de spesifikke maksbeløpene oppført. Eller din egenandel for tyveri, hvis du har en. Husk at ATPO er et valgfritt tilbud, og du må registrere deg for å delta. I tillegg må ATPO ikke regnes som en sykkelforsikring. For å finne dekningsbeløpet for ATPO, ser du på klistremerket foran på pakken, eller sjekker produktsiden på vår nettside. Med lanseringen av vår nye globale ATPO er dette tilbudet nå tilgjengelig for flere kunder i hele verden. Vi har også utvidet lengden på dekning en kunde kan få. Du kan nå registrere deg for opp til 5 års dekning. I tillegg har vi økt den spesifikke beløpsdekningen en kunde kan motta. Vi tilbyr opp til 4500 euro for sykkelkunder, og opp til 1750 euro for sportskjøretøykunder. For å bli kunde må du registrere deg på nettet innen 30 dager etter at du kjøpte låsen. Registrering er lett. Besøk vår nettside og klikk på knappen «Registrer for anti-tyveribeskyttelse» på vår hjemmeside. For å fullføre din registrering trenger du følgende informasjon. Låsinformasjon, inkludert en kopi av kjøpskvitteringen. Nøkkelnummer. Du trenger også kjøretøyinformasjon, inkludert kjøpspris, serienummer, en kopi av kjøpskvitteringen, samt et bilde av din sykkel eller ditt sportskjøretøy. Hvis du har en tilpasset eller brukt sykkel eller sportskjøretøy og ikke har en kopi av kjøpskvitteringen, kan du gå til en lokal forhandler og få en attest på den nåværende verdien av sykkelen eller sportskjøretøyet. Vi kommer også til å trenge din kontaktinformasjon. Du må indikere om du har forsikring på din sykkel eller sportskjøretøy eller ikke. Du må godta leveringsbetingelsene. Du vil nok også se gjennom våre videoer om riktig låsing. Kostnaden for å registrere seg varierer fra 9,99 amerikanske dollar for ett år til 29,99 amerikanske dollar for våre moderate sikkerhetsprodukter. For våre høye og ultimate sikkerhetsprodukter er det første året med dekning gratis. For ekstra år med dekning varierer kostnaden fra 9,99 amerikanske dollar for to år til 24,99 amerikanske dollar for 5 år. Hvis din sykkel eller ditt sportskjøretøy blir stjålet, må du rapportere tyveriet til politiet innen 72 timer. Hvis du har forsikring, må du umiddelbart gi beskjed til ditt forsikringsselskap. Gi Kryptonite beskjed innen 7 dager etter tyveriet. Du kan kontakte oss gjennom vår nettside ved å levere en billett, eller ringe oss på 001-781-828-6655. For å sende oss et krav, besøk vår nettside og klikk på knappen «Send et krav» på ATPOs hovedside. Påminnelse, kabler er ikke dekket under ATPO. Hvis du kjøpte en ulås-kabel-kombinasjonspakke, er ulåsen dekket under ATPO. Men kabelen er kun et sekundært produkt og bør aldri brukes som din primære lås. Denne informasjonen kan også ses på ulåskabelens kombinasjonspakker. For å sende et krav trenger du følgende informasjon. Først din kontaktinformasjon. Deretter ditt registreringsnummer. Husk at hvis du ikke har registrert deg for ATPO, kan du ikke sende et krav. Så trenger du en kopi av den offisielle politirapporten. Vi trenger også en beskrivelse av låsingen. Informasjon om hvordan du låste sykkelen eller sportskjøretøyet til en ubevegelig eller et stasjonært objekt med informasjon om hvordan låsen feilet. Vi kommer til å trenge et bilde av den brutte låsen, et bilde av en av originalnøklene, og bevis på egenandel fra forsikringsselskap hvis du har dette. Hvis du har flere spørsmål om ATPO, sjekk ofte stilte spørsmål om ATPO på kryptonite.zendesk.com. Du kan også spørre din lokale, uavhengige forhandler av sykler eller sportskjøretøy. Og du kan sende inn ditt spørsmål til oss gjennom vår nettside, kryptonitelock.com.